Och som kommer til min morgon. Arnefært arbeids, lika sig åt. Ja, som en kan, alltså nekva du som säger har sagt onkel vill sagt så negativt. Du är så negativ, du bara kritiserar. Bygg upp med vår, bygg upp. Ja. Hicka på Jeremia. Har en tala i 5 ting til hans herra. 3 vöra bröda nyer, a hala nyer, och så a bygga upp och planta. 3 vör nyer, 2 upp. Higg etter kvart profetar gera, då tala mannen till ameningar, till eanar och till okanar. 2 ting i møte og 8 ting 4. Amening, till amenna, till vita, till skulle vita, till skulle gera till ean till tiktan, och så okan. Okan kommer attarna. Du rattløyer, du amener, og hvis det har vært gjort rett, har det vært gjort rett, så det ikke vi tog for i eia at og ledja rota ut, slett ikke. Det vi tog for i eia som Herren sier sjálfur om luknelsen, og i luknelsen om vintræg og grøynanar. Til grøynanar av mer, som ber avvøkst, der kommer feiren og rønsar. Skjer av dem, han snittrar ut der. Fyre kvært, fyre at han skulle bæra fram mer avvøkst. Han skjer, men om man grøyn dør, så fallnar hun. Hon skår ned, tar og savnar saman, og tar og brentar. Så her 2 ting, sagt du. Men at her tar i Guds år skjer, og til Guds års mynteløgje som mynteløgjen. Det det som det et sannløgs år, så kjenner du det. Og rækar til året til, så det god som i djøkken et menneske og en vann talar sutt år til tøyn. Og ta rækar just her til øyer. Og til kvast. Kvasser nekka tog ikke svør, til smøyer i djøkken. Og skiler huksaner og ra hjertans og alt det her. Skiler sunter. Og dømer huksaner og ra hjertans. Dømer øysene. Ja. Og ønsken med over fjalter fra tog. Amen. Og ja. Det at årgods livande og måttmykje, og kvassar enn ekka tvojeja svør. Gætande enta til skillingina sundur av sal og anda, og av liunun og merke, og en grøynare av huksanun og ravun hjertans, en grøynare. Ta skiler, ta avtukar, du føler det. Og jeg heldur nekkar skapningur som ikkje eisundur fyrir eggsjån hansara. Tog at det Jesus som bor i sin norre, tog det hansara. Men alle loter nakner og opplatner eion hansara, vi kvann vi hava gjerra. Halleluja. Så motivet ikkje at javna vi hjørna, men rønsa. Hvor rønsa? Tog så ber det mer avvøkst. Johannes 15. Ta sanna vintræg, og fægir moin vingars mævurin. Hverja grøyn ui mer, som ber ikkje avvøkst, teker han borster. Og hverja grøyn som ber avvøkst, henne rønskar han, at hon må bera fram mer avvøkst. Rønska. Her dett blæ av, at her det brunt, at det hoknar nir, her ikkje pura dett, men at det dodjande. Tjup, av et ui.
så snittrar han. Han snittrar chop och ditten datten, hatta för av, hatta för veck. Och så som Guds ord säger, vart tog ahuavor och vänd om. Vart tog ahuavor och vänd om. Och ger tar fyrre gärningarna. Ger fyrre gärningarna. Vad säger Herren? Annars vill du komma att till och flytta bort till ljósastakan. Flytta bort till ljósastakan. Det är det som är. Det är lukka som Herrens år vi sånne kyrkjudåst. Her er bara øyn av de tjei kyrkjene som ikke fer avbrøslu. Det er den filadelfiska kyrkjan. Filadelfiska. Hvor det? Til hun var til Jesu år. Og er ikke av nok andre navn. Ja. Halleluja. Vær tog ahuavor og vende om, ja. Finn det ikke på nu. Men det var det i morgen, ikke så vel. Amen. Jo, jeg finner det, boja. Ja, jeg finner det. Det er ikke noe godt. Det behøver ikke noe godt. Boja nå. Hjelp meg, Herre Jesus. Halleluja. Jeg hikk. Laodikea. Sjálvand Laodikea. Og englene til kyrkjene til Laodikea er noen skriva. Hese ting sier amen. Det trofasta og sanna vittne. Byrjanen til skapan Guds. Det er han som byrjar i skapan Guds. Han er ikke den første som ble skaptur, men han som byrjar, han som setter alle gongt. Han som byrjar i skapa til Jesus. Jeg veit verktøyne at du er først kaldur eller høytur. Jeg vildi at du var kaldur eller høytur. Vær kaldur eller vær høytur. Så at du er fleggvor og først kaldur eller høytur, vil spudja til ut ur munnen munnen. Til alvorlige sætjer. Spudja til ut ur munnen munnen, sier Jesus. Det vil jeg ikke hava. Jeg vil være høytur, ikke fleggvor, ikke kaltur. Du sier er rykur og øktur vi gøsse, og hava tørv av ångon, og varst ikke at du er veselur og ussalur og fatekur og blindur og nætjen. Holdslig folk og andalig folk som kallar seg kristen, det kanskje er frelst. Men er det holdslig, så synes jeg de meta alt etter til ytra. Det som de naturlige egene synes jeg. Det synes ikke til at de er i verløganen. Vesel, ussalur, fatek, blind og nætjen. Men det halda seg vera ruik, økt vi gøsse, og hava tørv og ankon, men manglar ikke. Er fullkomne, er komna mal halda deg. Jeg tror at du sier at er ruikur og økt vi gøsse, og hava tørv og ankon, og varst ikke at du er vesalur, og usalur, og fatekur og blindur og nætjen. Tilrøy et her av kjeipa av mer god, rønt i elden, at du måst vera ruikur, og kvitan kladna, at du måst vera kladdur. Og skammen av tunne nakne byrstest oi, og salva tunne eie vi egna salvo, at du må sutja. Så mengar som I elskje tar atel I og eie, ver vannlater tessvegna, og vend om. Det er det som jeg sier, ver ahua, ver uien, ver vannlater, og vend om. Her vannlete, det er høylagan alvara om tingene, ver ikke lykkes heller.
Ver en hitjen bruar mot vi olje bæg i lampene og i kannene. Såleis at ta det driver ut og ta fram mangel olja, så kan du køyra mer olje i lampene og få det brenne atter. Og Jesu navnet. Herren signe til tess. Amen.